Vi var og så på Ringe på David Andersen i dag, og fikk se hvordan gullsmeden Tom jobber. Og han hadde da fått en gammel ring inn, og så tok han ut stenene, og så konstruerte han en ny ring, for den var litt sliten, den hovedringen, og så satte han på stenen igjen. Fantastisk ordentlig gullsmed, kult! Altså. Ja. Ordentlig gullsmed. Så tok vi med han ned i selve butikken da. Og det er den kontrasten mellom han med lærforkle, snurrebart, som sitter to etasjer opp og jobber med hendene, sliper og liksom blir liksom møkte på hendene, ned i den der fine butikken, og der henger liksom de ringene han har laget, og øredobbene til liksom 50-100 000 i sånne små montere. Helt utrolig kult!